til deg. Jeg vokste opp på Tyholt I Trondheim, men like viktig, jeg vokste opp med Alf Prøysen og Otto Nilsen. De toene gjorde at jeg som guttunge begynte å lage mine egne trudeluter. Jeg altså ikke noen ordentlig musiker eller sjanger, men en vanlig traller. Vi takker deg, Norge, for fjord og for fjell. Vi takker deg, Norge, hver eneste kveld. De ordene du nettopp hørte, fra forordet på den nye CD-en Blanda Drops, som Erling Næss nettopp har utgitt. CD-en består av 20 sanger, all med tekst og melodi av Erling Næss selv. Erling for mange kjent som en tidligere Rosenborg-spiller på 60- og 70-tallet, og var kanskje enda flere som primus motor og programleder for lokal-TV med den populære Rosenborg-kanalen I Trondheim på 90-tallet. Bydelsavisa Strinda har vært på besøk til Erling for å høre litt om CD-lanseringen nå I januar, og litt om bakgrunnen for musikken han har laget. Vi fikk samtidig hilse på produsenten av CD-en, nemlig musiker og artist Svein Røsten, alias Sevin de Krosten. Her kommer en sjø! Her kommer en sjø! Vidunderbarnet! Takk jo! Godt nytt år! Like med deg! Ja, hva jeg for CD-lanseringen da? Ja da, nå skal vi prøve oss å I hvert fall få distribuert det og lansert det så godt vi kan. Ja, I dagens verden av musikk. Og så det release. Og så blir det en release-konsert I Trondheim I løpet av januar eller februar. Et sted I Trondheim, det vi ikke helt sikre på plassen, ja. Men det viseklubben Maja som har stilt seg villig til oss og arrangere det inn. Jeg har lavet alle tekstene og melodiene, men, ja. Men uten Svein her så har det jo ikke kommet den klangen og den musikken ut av det. Da har det jo blitt det vi egentlig tenkt. Mm. For det jeg hadde tenkt var bare før jeg forlater denne verden og lavet det noe til familien, for jeg har jo kanskje 200 sanger liggende. Så sier Svein for 10 år siden, nå må du komme og gjøre noe med det der. Men jeg gjorde jo ikke det. Erling har idé om låten I hodet sitt, eller vet hvordan bortimot skal være. Men for å få frem det, så må han gi meg noen toner. Jeg skriver ikke noter, vet du. Nei, sånn at jeg hører hvordan retningen går I, og da setter jeg på akkordet. Men melodien til Rosenborg-sangen, den kommer fra deg også? Ja, hele ja. Rosenborg-sangen. Ja. Sant? Jeg fikk jo bare en som et vavord til å synge den. Jeg har hørt at du laget en ny Trondheims-sang. Det stemmer det. Vi tenkte vi skulle klunke litt på den jo. Mm. Og jeg har kanskje den finnesen da. Trondheimsnatt. Ja. Den Trondheimsnatt. Mm. Men vi som litt eldre, vi gikk jo I samfunnet på studentersamfunnets revy. Og der var det mye om Trondheim bestandig da. Og den eldste som jeg husker på det Trondheim, Trondheim, ja. At jeg reiste ifra deg. At jeg Otto kunne finne på noe slekt. Så. Otto Nilsen, ja. Ja. Mm. Ja, for Otto Nilsen kjente du han jo. Jeg kjente han ikke, men jeg har truffet han et par-tre ganger. Men jeg vil jo si nesten at jeg kjente han Alf Prøysen. For jeg satt I stolen her på fanget til far min. Og hørt på radio, søndagsposten, det var han Otto Nilsen. Og barnetimen, det var han Alf Prøysen. Mm. Og så var far min så smart da, at når han fikk noen lokaler til å starte møbelforretningen her I Trondheim, så reiste vi på campingtur og... Og inne med Alf Prøysen I Nittedal. Og da lovte han å komme til første advent når juletreet tennes. Og det gjorde han. Så han har suttet I den, ikke den sofaen her, den skiftet. Suttet I hjørnet der, 3 år på rad, første advent, og hatt barnetime for kompisene mine og brødrene og søskene mine etterpå. Mm. Så det unikt. Mm. Unikt, ja. Ja. Erling, han har mye og gjort mye. Vært med på mye forskjellige ting. Jeg har vært heldig med det. Men jeg kan dessverre ikke, og jeg skulle ha hatt en million, så jeg gitt den med en gang hvis han kunne ha lært meg det han kan av musikk, altså, for det helt enormt. Når jeg kommer med en ny sang som jeg gjorde nå, Trondheimssangen for eksempel, som jeg gikk I og gjorde at jeg halte den ned på med bikkja mi og kom på den, så var det altså bare 3 strofer jeg trengte å nynne til han, før, ja, du kan få høre det. Med meg nå, så skal jeg vise deg
den fineste byen i verden. Her fra festningen er det enkelt å se at den er mye finere enn Bergen. Så på Munkholmen der han bader seg og gjør seg til for Gråkai, så lyser det mot Bomen, den fineste kirka i Norden. Jeg er så kry av deg, Trondhjem, så stolt av deg, Trondhjem, så glad i deg, Trondhjem, Trondhjem. Jeg er så kry av deg, Trondhjem, så trygg på deg, Trondhjem, så glad i deg, Trondhjem, Trondhjem. Der står Gløshaugen stolt, han vokter på samfunnet og Sankt Olavs. Ditt nye hjertekammer som gjør deg så trygg og varm. Der en Nidelva stille den slynger seg rundt ditt gamle hjerte. Og ved fjorden din ligger ravnkloa, der fiskmat er lagt til rette. Kry av deg, Trondhjem, så trygg på deg, Trondhjem, så glad i deg, Trondhjem, Trondhjem. Jeg er så kry av deg, Trondhjem, så trygg på deg, Trondhjem, så glad i deg, Trondhjem, Trondhjem. Så det er jo mellomsnakket kommer jo der da, det må jeg øve meg litt på, tror jeg. Men det handler jo om Ilsvikøra, og der ligger Elsterparken og nydelige bymarka. Og rett nedover her har vi jo Bakklandet og Rosenborg. Der har vi Tellefsen vokst opp. Og lenger inn, Ringve museum. Men se her, nede i Munkgata, der ligger faktisk verdens største trehus. Stiftsgården. Og bortom bybroa der bodde Tordenskjold. Og på torvet ditt Ruven Tryggvason. Og utom frukirka der står Hjallis og går i mål for siste gang. I Lerkendal, Rosenborg, i Champions League, samme banen hadde Granåsen VM på ski. Du ser hoppbakken der oppe i lia, ingen by har klart maken sia. Vi er så kry av deg, Trondhjem, så grunn av deg, Trondhjem, så glad i deg, Trondhjem, Trondhjem. Jeg er så kry av deg, Trondhjem, så trygg på deg, Trondhjem, så glad i deg, Trondhjem, Trondhjem. Og det er vi virkelig. Trondhjem er flott, vet du. Ja. Men når du begynte å se materialet han laget, ja. De var 200 sanger. Nei, Svein har ikke skjedd mer enn kanskje 30. Ja, 20-30, som men, vi stoppet på 20 da, for at det er liksom sånn å gå løs på nye hele tiden, så vi valgte å si fra at 20 var liksom maks det vi kan ha med og samle, liksom sånn. Så når vi gikk løs på det, så ville jeg bare høre en og en sang i gangen, eller vi tok han nynna en 2-3 sanger i studio da. Og da bestemte jeg, hørte jeg på Colosseum som var, i hvert fall første dagene vi møttes, så var det greit å starte med noe som var forholdsvis greit for han som sanger, og for meg å finne tonen på med en gang, så vi valgte ut dem sånn etter rekkefølge. Så det gikk veldig greit, og jeg ville ikke bestemme hvilke sanger som skulle være med. Det var en Erling sitt, sine sanger, og han skulle få bestemme hvilke 20 sanger som skulle være med. Så det blandet jeg meg borti, så han kom med dem. Så men ble du positivt overrasket? Det ble veldig positivt. Jeg hørte jo med en gang, så var jo på teksten, og måtte jo sette meg inn i teksten, og prøve å finne en rytme på det. Mange har en del av samme gangen i seg, men det synes ikke jeg spiller så mye rolle, for det er innenfor de 20 sangene der, så er det en forholdsvis stor variasjon i melodiføring. Derfor kalte jeg det blandet drops, for jeg visste jo det at det var fugler og fisk. Det er rett og slett en tilfellighet at det ble noe ut av det, fordi at jeg og min kjære var på Royal Garden, og der sitter Victor Borge og spiller all mulig slags musikk, og så ser jeg, nei, men det er jo en Svein, han er på skolen, kunne spille piano, sier jeg til kona min.
Og så oppsøkte jeg han faktisk, eller vi treftes tilfeldig nede i gata her. Bor jo rett nede i Svina. Og så spurte han, 10 år siden nå, jeg har så mye sanger liggende, og jeg redd for at kanskje det blir bare bort hvis jeg ikke gjør noe med det. Kom igjen, sier han. Og så gjorde ikke jeg det. Og så gikk det 10 år, og så var vi på julejass, jeg og kona, og så sier jeg, her bor en Svein som jeg egentlig skulle ha vært innom, sier jeg, i fjor da når jeg kjørte byen. Førsten vi treffet i køa på julejassen, det var han Svein. Du kom ikke, sier han. Og da hadde det gått 10 år. Ja, men jeg kommer nå, sier jeg. Ja, kom, andre juledag, starter vi. Andre nyttårsdag. Nyttårsdag, ja. Så da begynte vi. Så ble vi ferdig 16. desember. Hvor lenge har dere kjent hverandre, forresten? Der var vi mest om hverandre i... Når var det du gikk på? 40 år, ja. Nidaret, da? Der var vel en 18 år, ja. Ja, nå var det akkurat 60. Ja, så en par og 40 år, sånn sett. Ja, for du har vært elev. Ja, jeg var elev til hverandre, ja. Men de sangene som på din CD-en, ja. Du hadde ikke hørt noe om de sangene før dere begynte å arbeide? Nei, jeg hørte Rosenborg-sangen, ikke noe annet, nei. Ingen av dem. For Rosenborg-sangen, den kom i... 1991-92, og det var helt tilfeldig. Jeg var på hytta til svigermor, uten vann og strøm og alt, og så sto jeg og fiska. Og så tenkte jeg på Rosenborg Cup-finale som skulle være da, og så sånn. Rosenborg, lage med som fluestang, vet du, så må du lage mitt et eventyr i svart og hvitt. Det er faktisk sant. Og da ble jeg livredd for at jeg skulle miste den da. For jeg kan jo ikke nota. Og da for vi på en bondegård, og jeg kakker på i dør, og en gammel dame kommer ut og sier, du har ikke noe sånn kassettspiller, Rosenborg, eller kassettspiller, du Rosenborg. Jo, jeg har borti der stabburet, sier jeg. Så går jeg og en dame jeg ikke kjenner, altså, borti stabburet. Og vi står og traller, Rosenborg, jeg lager mitt et eventyr i svart og hvitt. Jeg fikk en på bann, og dro hjem. Jeg tenkte jo på, det var Rosenborg 75-årsjubileum da, så jeg la jo resten av teksten, hvor jeg tok med alle supporterne i Rosenborg. Også dem som ikke kan sparke fotball selv, som har trøbbel med både kanskje hodet og beina og alt. Også dem som har trøbbel med livet sitt, som kanskje drikker eller bruker stoff og sånn. Også dem som er for gammel til å komme seg på kamp på gamlehjem. Det er 3 vers der som vi ikke tok med den gangen. For det ble liksom sånn hyllest til Rosenborg og cupfinalen det året. Men i selve sangen så er de 3 versene med. Og de versene er med nå, som jeg synger nå da. Det er jo første gangen jeg synger egentlig, og synger mine egne sanger da. Men vi har kor, og vi har en Svein som har fortalt meg hvordan vi skal få det her. Ja. Jeg kjenner en gutte, og vet om en jente, de kan ikke sparke balle, for kroppen sier nei. Men trollunga er dem, av det fineste slaget, det sunne som dem, som viser oss vei. Rangkloa står nå, de tar seg en pjalle. Nei, livet er ikke bestandig så greit. Men om søndagen da skal de på Lerkendal sammen. Da har de en ting, de med sikkerhet vet. Tar det siste opp, kanskje? Ja. På det trangt foran TV-en, på alders hjemme, sett deg nå gamla, det begynner jo snart. Sjukdom og glemsel, det preger de fleste. Men når Rosenborg skårer, da har de alt klart. Laget de kjenner igjen, hele livets fotballvenn.